President, la meg først få lov til å takke for en positiv og konstruktiv debatt mellom alle de som har deltatt. Jeg ønsker også å komme tilbake til noe som statsråden ikke fikk anledning til å svare på i sitt forrige svar, nemlig hvordan han ser på utviklingen av pumpekraft i Norge, hvilke konsekvenser det eventuelt vil få for fornybardirektivet, og hvilke eventuelle tilpasninger vi må gjøre hjemme for å realisere et slikt potensial. Når det gjelder fornybardirektivet, så kunne det også være interessant å høre noe mer om når vi kan forvente at det landes, og hvilke konsekvenser det da får for Norge. Jeg har forståelse på at statsråden kanskje ikke kan svare på det akkurat nå, men vi håper likevel på en avklaring snart. Det er også interessant i det perspektivet at fra EU så meldes det om at EU-landene vil innfri sine forpliktelser i i fornybardirektivet, slik det ligger an nå. Og da er spørsmålet i hvilken grad statsråden mener at det vil være behov for den kraften som Norge ønsker å tilby inn i Europa, og om han har sett noen signaler fra EU i den sammenheng. Jeg er også veldig glad for at statsråden er så positiv til at vi skal samhandle i den grad med Europa, slik han gir uttrykk for. Og det står i kontrast til for eksempel representanten Ola Borten Moe i mange sammenhenger har ytret, nemlig at vi bør kutte kablene til utlandet og bli et isolert strømmarked her i Norge. Og jeg er glad for at statsråden ikke deler hans partifelles syn i den saken. Så har mange representanter vært inne på interessante temaer. Representanten Løddemel blant annet om utviklingen av offshore-nett i Nordsjøen og hvilke konsekvenser det vil få for utbygging av linjer i Norge. Og det er et perspektiv som jeg håper at statsråden griper fatt i sitt neste innlegg. Så er jeg enig med statsråden når han sier at det må ligge kommersielle hensyn til grunn for hvordan vi utvikler rørnettet videre for gass. Det sier seg selv. Men skal vi fylle rollen vår som gassleverandør til Europa på det nåværende nivået, så er vi avhengig av å fylle på med mer gass i de rørene. Og da er vi også avhengig av å avklare hva som skal skje med nye felt. Og jeg håper at statsråden vil lande på riktig konklusjon i den saken. Nå er vi jo bare tilhengere her i denne sal, statsråd, så da kunne kanskje statsråden være så vennlig å dele det synspunktet med oss nå i all fortrolighet. La meg da også få lov til å rett og slett avslutte med å si takk til alle som har deltatt i debatten. Det er konstruktivt at vi har denne debatter når EU ennå ikke har landet sine synspunkter. Og jeg håper vi kan fortsette med det nå i året som kommer, etter at EU legger frem sine perspektiver, at vi også i denne sal debatterer de viktige sakene som kommer fra Brussel.